Jeg skal ta en rasjonal ligning. En ligning som har polynom i teller og nevner en brøk. Her sånn så får vi oppgave av beskjed om å vise at x er lik 1 er en løsning av ligningen. Det er sannsynligvis et hint om at vi etter hvert ender opp med et tredjegradsuttrykk her. Siden vi får oppgitt en løsning, så er det sannsynlig at vi skal løse en tredjegradsligning med en polynomdivisjon og bruke x lik 1 som en av løsningene. Men det står altså at vi skal først vise at x lik 1 er en løsning av ligningen. Det vi gjør da, setter inn 1 i uttrykket på venstre side her, og regner ut det, og setter inn 1 for uttrykket på høyre side, regner ut det, så ser vi om vi får det samme. Får vi det samme, så er x lik 1 en løsning av ligningen. Begynner med venstre side. Sett inn bare for alle x-ene 1. Sånn. Så får vi en fjerdedel der. Så får vi 35 minus 6 er 29. 1 pluss 5 pluss 6 burde bli 12. Det her må utvide denne for å få det på samme nevner som denne. Nevneren her er 12. Da må vi utvide denne med 3. Utvide både over og under brøkstrek. Da får vi 3 pluss 29 over 12. Det går jo sikkert an å forkorte litt. 8/3. Gjenstår det bare å se om det på høyre side her blir 8/3 der også. Så setter vi inn en her også, for alle x-ene. Her var det heldigvis ikke så mange. Det begynner å se ut som det her kan gå bra. 8 pluss 2 er 3. Fikk vi 8/3 her. Vi fikk 8/3 på venstre side. Det betyr at x lik 1 er en løsning av ligningen. Og så får man oppgave B. Det er oppgave å finne de andre løsningene av ligningen. Og for å løse en sånn ligning som det her, så med brøker i, det gjør man med enklere ligninger med brøk i også, så ganger vi med fellesnevneren for alle brøkene. Da blir vi kvitt brøkene helt til å begynne med. Og for å finne fellesnevneren her, så må vi først, her er jo nevneren x pluss 3, her er en x pluss 2. Vi må faktorisere den her for å finne ut om noen av faktorene i den her er det samme som de her, kanskje. Og for å faktorisere den der, så løser vi ligningen x i andre pluss 5x pluss 6. Og så det uttrykket der er lik 0. Da får vi noen x-verdier som vi kan lage faktorer av. Her er A 1, B er 5, og C er 6. Oi, A-en er lik det. Da er jo vi bruker ABC-formelen da. Husker den.
minus b pluss minus rot av b andre minus 4 ganger a ganger c. Så deler vi på 2 ganger a. A igjen. Her er det 25, og det her blir 24. Da får vi 25 minus 24. Det er 1. Rot av 1 er 1. Så da får vi 1 her, og vi får 2 svar her. Der vi har pluss til 1 til 5-eren, og der vi har trukket fra 1 fra 5-eren. Da har vi x er lik minus 5 pluss 1 skulle bli minus 4. Minus 4 delt på 2. Minus 2. Det er den ene løsningen. Og den andre løsningen blir at vi trekker fra 1 fra minus 5, da får vi minus 6. Minus 6 delt på 2 er minus 3. Og da, hvis vi kaller den x1 og x2, så vet vi at vi får 2 faktorer her. Den er x minus x1, og den andre er x minus x2. Så det blir x minus 2. Og x minus 3. Og det vet vi at når det er 2 minus etter hverandre, så blir det pluss. X pluss 2 og x pluss 3. Så det er denne her faktorisert. X i andre pluss 5x pluss 6 er lik x pluss 2, x pluss 3. Da kan vi sette inn det for de her. Over x i andre over x pluss 3. Da ser vi jo at vi har kjempeflaks her. Det her er jo samme faktoren som her, og dette er samme faktoren som her. Pleier ofte å ha flaks. Man pleier å lage oppgaven sånn at man har flaks. Sånn da ganger vi hele uttrykket med fellesnevneren. Og fellesnevneren her, siden denne finnes her, og denne finnes der, så er det her fellesnevneren. Hvis vi har hatt et totall en for annet sted her, så måtte vi ha hatt med totallet også i fellesnevneren. Det har vi ikke. Så alle faktorene som finnes i en av nevnerne må være med i fellesnevneren. Er det med flere av en faktor, hvis det hadde vært x pluss 2 i andre her for eksempel, så måtte vi ha hatt med 2 sånne. Så vi ganger med fellesnevner. Da får vi her x i andre ganger fellesnevner. Husk på parentes rundt det uttrykket her. Her har vi 2 ledd oppå her, så må vi ha parentes rundt når vi ganger med fellesnevneren. Og så denne siden må også ganges med fellesnevneren. 8x ganger x pluss 2, x minus pluss 3. Og x pluss 2.
Da jo uttrykkene over og under her faktorisert. Vi har bare ett ledd over brøkstrek. Hvis vi setter parentesen rundt her, så har vi ett ledd under brøkstrek også. Her har vi ett ledd over brøkstrek. Her vi har. Og ett ledd under brøkstrek. Sett parentesen rundt her, så har vi ett ledd her og ett ledd over. Da kan vi forkorte. Det er ikke lov til å forkorte ledd mot ledd, men nå har vi faktorer her. Bare. Da kan vi forkorte x pluss 3 under her, med x pluss 3 over der. Vi kan forkorte begge disse mot begge disse. Og vi kan forkorte x pluss 2 mot x pluss 2 der. Og da må vi gange inn i de faktorene som finnes igjen. Her må vi gange 8x inn i denne parentesen. Og her må vi gange x i andre inn i denne parentesen. Her som forsvant jo hele nevneren og begge de faktorene som vi ganger med, så her ender vi opp med bare dette uttrykket. X i andre ganger x pluss 2 blir x i tredje pluss 2x i andre. Nå forsvinner alle brøkene, da. Det er derfor vi ganger med fellesnevner her. Vi får jo forkortet bort alle nevnerne når vi ganger med fellesnevner. Så da slipper vi å styre med brøkene mer. Så må vi gange inn 8x her. Da får vi 8x i andre pluss 3 ganger 8 24. Og trekke sammen hvis det går an. Her kan vi ikke trekke sammen noen ting, ikke her heller. Da flytter vi alt sammen. Da får vi jo tredjegradsuttrykk her, da, sånn som vi forutså, i og med at vi fikk oppgitt en løsning. Flytte alt over hit. Vi får en lik 0. Og så må vi polynomdividere med den løsningen vi kjenner. Vi får med en 8x i andre over hit, så vi flytter den etter det andregradsleddet her. Pleier jeg å gjøre i hvert fall, for da får det samlet de forskjellige gradene. Og så 24x flytter jeg hit. Og trekker sammen. Oi, nei, shit. Jeg har flyttet alt seg opp dit. Ja vel. Da får vi x i tredje minus 6x i andre pluss 11x minus 6 er ikke 0. Nå husker vi at vi fant at x er lik 1 var en av løsningene. Det betyr at x minus 1 x minus løsningen her vil være en faktor. Så da utfører vi polynomdivisjonen, der vi tar det uttrykket her og deler på den ene løsningen. Da får vi et andregradsuttrykk som vi kan faktorisere videre. Ja, bare sånn. Da er det polynomdivisjon igjen. Det begynner vi vel å få tak på nå. Hva må vi gange denne x-en her med for å få x i tredje? Og det er x i andre. Og så ganger vi. X i andre ganger x blir x i tredje. Og x i andre ganger minus 1 blir minus x i andre. Nå bytter vi fortegn på alle ledda og trekker fra. Da blir jo det her selvfølgelig 0. Vi valgte jo den der sånn at det skulle bli 0. Og så
må vi legge sammen her. Minus 6x i andre, pluss x i andre, blir minus 5x i andre. Og så drar vi ned neste ledd. Hva må vi gange denne x-en her med for å få minus 5x i andre? Jo, det er minus 5x. Og vi minus 5x i andre. Og minus 5x ganger minus 1 skal bli pluss 5x. Nå må vi endre fortegn. Det blir 0, og her blir det 6x. Det her ser bra ut. Og minus 6 der. Hva må vi gange x med for å få 6x? Det er 6. 6 ganger x er 6x. 6 ganger minus 1 er minus 6. Og endre fortegn. Og vi får 0 til rest. Så da er det her må vi faktorisere den der. Og faktorisere den der, da setter vi x i andre minus 5x pluss 6 er lik 0. Og løser denne med ABC-formel. Det gjør jeg ikke igjen, for det tar så lang tid. Så jeg skriver bare ned hva svaret blir. Gir x er lik 2, og x er lik 3. Og vi har den ene løsningen, x er lik 1. Nå må vi være litt obs på de løsningene her. Siden vi hadde et rasjonalt uttrykk til å begynne med, skal vi huske det. X er lik 1, x er lik 2 og x er lik 3. Det skal ikke være så vanskelig å huske. Jeg snur om her, skal vi se på det uttrykket vi fikk når vi hadde ferdig faktorisert nevneren her. Vi har løsningene x er lik 1, x er lik 2 og x er lik 3. Det som vi må være obs på er at det er jo forbudt å dele på 0. Så ingen av disse uttrykkene, altså ingen av nevnerne her må bli 0. Da deler vi på 0, og det er ikke lov. Det er bare å google hvis dere ikke tror meg. Divide by 0. Ta et bildesøk på det, så ser dere at det er forbudt å dele med 0. Så her, som for den her, hvis denne nevneren skulle blitt 0, så måtte x ha vært minus 3. Hvis x har vært minus 3, så hadde dette blitt 0, og det kan vi ikke tillate. Så x kan ikke være minus 3. Og her, hvis den her hadde blitt 0, så hadde jo hele nevneren her blitt 0. Og det betyr at hvis x var minus 2, så kan minus 2 pluss 2, det hadde blitt 0. Så x kan heller ikke være minus 2. X pluss 3, den har vi tatt for oss tidligere. Og x pluss 2 har vi tatt for oss her. Så x kan ikke være minus 3, og x kan ikke være minus 2. Men vi fikk løsningene x er lik 1, og x er lik 2, og x er lik 3. Og det er brillefint. Det går bra. Det var det.